Velkommen til F2 Snacking Studio. I denne episoden møter vi roadracing-føreren Mia Rusten. Hun skal ut i elektrosjokk-paddle med Djengis. Og snackrulett skal vi se på noen deilige kyllingretter. Velkommen. Takk. Hyggelig at du ville være med oss I dag, Mia. Du kommer jo rett fra løp nå I Italia. Ja. Kan ikke du forklare litt enkelt hva roadracing egentlig Roadracing egentlig, hvis man vet hva Formel 1 så helg på en måte bygd opp på akkurat samme måte. Men vi kjører på motorsykler da, og ikke I biler. Topphastighet på den nærsyven din? 250, kanskje? Ja. Det jo ganske høy risiko egentlig å kjøre roadracing. Krasjer du mye? Det skjer jo, du ligger jo hele tiden på kanten og pusher. Så, finner limiten. Ja, så det skal jo på en måte ikke så mye til før det faktisk går galt. Men vi ligger jo på en måte på bakken fra før. Så som regel så sklir det jo bare ut. Ja. Egentlig bare en som har vært sånn ordentlig stygg. Kragebeinet og litt indre blødninger. Og så... Litt indre blødninger. Legen litt sånn, Mia, du kan ikke få flere hjernerystelser. Og jeg har litt korte bein, og sykkelen litt høy. Sånn typ 3 ganger så har jeg krasjet I Parc Fermé når du skal inn. Velta liksom? Velta, ja. Så jeg har blitt kalt den som krasjer I Parc Fermé. Hva var det som fikk deg til å starte med det her da? Nei, det var egentlig pappa. Og så ble jeg med da, og så så jo moro ut. Så var han sånn, ja, vil du prøve? Så sa jeg faktisk ja, og det veldig ulikt meg, for jeg sånn, hater å gjøre ting jeg ikke kan. Men så prøvde jeg da, og så var det faktisk sinnssykt og morsomt. Lov å spise I bilen, altså. Ja. Selv så fin den Porschen her Snacking, de lager jo kyllingprodukter, og Snackrulett, de får nå I løpet av episoden også en challenge som de skal gjennom, så vi skal se på det nå, mens vi kan nyte litt kylling. Hei og velkommen tilbake til Snackrulett. I dag skal vi lage noen deilige sideretter til bare flotte produkter. Yes! Favoritten vår opp ned briller. Ok, jeg skjønner ikke hvordan dere har brukt disse før. Det går ikke an der. Tingene, det veldig lurt å plugge sånne ting I. La oss gjøre det. Der. I got it! Delicious. Jeg lurer på hvordan det går med elektrosjokk-armbåndene, så jeg tenker vi kutter tilbake til Djengis og Mia. Det tar jo litt guts å komme seg ned. Jeg husker liksom først I kneskrapen min, og bare føler det helt ned I bakken, og bare, du langt unna. Hvordan føltes det å liksom dytte på de grensene der hele tiden? Jeg måtte liksom bygge det opp sakte. Tror du at du liksom, nå jeg 1 centimeter unna albuen I bakken, og så ser du bilder, så sykkelen oppreist, ikke sant? Du må tørre å pushe dine egne grenser. Vi har jo nå, før du går inn, så har Dennis noen ord til deg, som han gjerne ville dele med deg. Så han har laget en video her. Mange behagelige utfordringer I førersetet. Alt fra intense G-krefter til høy varme. Derfor har jeg utfordret dere til en elektrisk challenge. Hvem klare for å holde hodet kaldt? Du klar for å holde hodet kaldt? Ja, vet du hva? Jeg har troa. Let's go! I denne challengen kommer Mia og Djengis til å virkelig føle på ubehaget. De skal spille 3 sett med paddle, der jeg kommer til å støte dem regelmessig for å teste yttergrensene deres. Alright, Mia, da vi her. Du har aldri spilt paddle før? Nei, jeg har ikke det. Hvordan tror du det går nå, Djengis? Jeg har spilt 4 ganger, kan jeg I hvert fall si. Så... Det en som kan paddle. Men, som vi snakket om I bilen, Mia, så har vi en liten twist I dag. Elektrosjokkbånd. Da jeg ikke sikker lenger. Jeg tør nesten ikke å ta på det med en gang, men... På slaghånden. Paddle jo, I likhet med Formel 2, en presisjonsidrett. Nå først skal vi kjøre rødt lys. Ja, alt. Skal vi sjekke om det funker? Ja! Nei, for jeg holder den inne. Så jo lenger jeg holder den inne, jo mindre glad jeg. Seriøst? Dere går der, jeg står der. Hvis dere blir sett, støtt. Dere klare? Ja. 1, 2, 3, rødt lys! Så kødder. Hæ? Djengis tilbake. Fy faen, ass. 1,
2, 3, rødt lys. Det var helt ville. Skal vi over nettet? 1, 2, 3, rødt lys. 1, 2, 3, rødt lys. Mia fikk støt og klarte seg. 1, 2, 3, rødt lys. Helt tilbake. Du må gå til nettet. Nettet. Det er checkpoint på nettet. 1, 2, 3, rødt lys. 1, 2, 3, rødt lys. Mia er maskin, da. 1, 2, 3, rødt lys. Hæ? Oi! Du tapte. Seriøst? Takk for at du sier det. Takk for at du sier det. Tenker du at du har høy smerteterskel? Etter dødsepisoden, ja, kanskje. Det var ubehagelig. Jeg er redd for tanken av å få det. Mens Mia og Cengiz varmer opp, så kan vi ta en titt på banen Dennis skal kjøre. I min første sesong som Formel 2-fører debuterte jeg på mange nye baner. Nå skal jeg ta dere gjennom årets Formel 2-kalender, så følg nøye med. Vi drar til Max Verstappens hjemmebane i Nederland, banen Zandvoort. Zandvoort er jo en ekstremt kul bane. Ikke bare atmosfære, men også hvordan banen er. For meg er jo det en av mine favorittbaner. Føremessig så er den så teknisk og trang, og veldig mange kule kombinasjoner. Du har jo sving 3, der den er veldig banka, og du kjører nesten sideveis som i NASCAR. Til forhold til publikum så er det noe som er et kul setting, der for eksempel selvfølgelig Max Verstappen er en stor del av det. Det skaper en helt syk triumf rundt hele helgen, da, som gjør den ekstra kul selvfølgelig. Det er en bane som er litt vanskelig å komme seg forbi på, og i forhold til strategimessig så må man tenke litt mer på det enn å klare å komme seg forbi løpet. Så man må prøve å spare litt dekk og velge når man skal inn i pit for å utnytte det på den best mulige måten, da, uten å skade noe på løpets side på banen. Da. Måtte den beste paddleren vinne. Da starter jeg. Oi, ja! 15-0. Åh! 15-30. Mia sin server. Bra. Skal du ha støt for den, eller? Ja. A40. Who can stop me, huh? Oi! Der går det veggen. Nei! Se serveteknikken til Mia, den er on point. Der, ja. Mia drar innpå. Cengiz blir syka ut her nå. Nå skrur vi opp stemningen litt. Hvor var det her? Altså, jeg koser meg så sykt. Det er sånn power boost. Har du økt greia? Helt ærlig. Helt ærlig, mann. Det er så trist å bomme på den. Nå har Cengiz bedt meg om å uppe til 60. Han trenger mer power, sier han. Bare som det hjelper. Jeg gir deg skikkelig tydelig tegn, Lavrans. Klar? Skikkelig tydelig tegn. Lavrans, gå! Gå, Lavrans! Du gjorde ikke det! Jeg fikk ikke noe støt. Du fikk støt. Nei. Du fikk av meg, i hvert fall. Den kom ikke. Ja, men funker det ikke nå? Ok! Se om han er noe wingman-materiale. Hva tenker du? Må du bare kjøre på i neste episode. Jeg kjører alltid på. Du ser jo i hvert fall at jeg girer. Gå, Lavrans! If you be worthy, you shall possess the power of the soul.
Hvor går det ikke an å smashe det som får støt? Jeg vant Mia. Vant hun nå? Ja, Mia vant. Da skal hun kjenne på 60. Yes, Cengiz. Da har du akkurat blitt slått i nok en challenge. Folk tror det her er setup nå, tror jeg. At jeg skal tape hele tiden. Jeg har ikke noe å si, egentlig. Nei, det skjønner jeg godt. Men jeg har veldig lyst til å si ja, det slapp du med. Mia, det var veldig hyggelig at du ville være med oss i dag og slå Cengiz i nok en challenge. Vi får egentlig bare heie frem Dennis. Krysse fingrene for dobbeltseier. Og hvis dere er kine på å se hvordan det gikk med snackrulett. Du snakkes ikke, jeg kan si vi snakkes denne gangen. Fam, vi snakkes alle sammen. Det gikk ikke bra denne gangen heller, men ikke tenk. Alle gode ting er flere. Snakkes.